Hei, mitt navn Joakim Johannessen. Jeg jobber som advokatfullmektig i Skattebetalerforeningen. Og i samarbeid med Norges Eiendomsmeglerforbund så har vi laget et kurs om beskatning av fast eiendom, hvor vi går gjennom de mest sentrale reglene på området som eiendomsmeglere bør ha kunnskap om. Vi ser både på utleiesituasjonen og salgssituasjonen. Grensen mellom skattefrihet og skatteplikt vil være sentralt i så henseende. Og det er viktig å være klar over alle reglene, uavhengig av om man driver i liten skala, hvor det kun anses som kapitalinntekt, eller om man utøver så stor aktivitet knyttet til utleien eller salget av eiendommene, at det anses å være næringsvirksomhet. Avslutningsvis på kurset blir vi også peisle inn på reglene om de skattemessige konsekvensene ved bortfall av arveavgift, og hvilke konsekvenser det får ved overføring av fast eiendom som arv eller gave. I tillegg vil vi se kort på reglene for formuesverdsettelse av boligeiendom. Jeg tror at du som eiendomsmegler vil ha stort utbytte av dette kurset, og at det vil gjøre deg i stand til å gi bedre råd til dine kunder. Velkommen til kurs!